Dette er en gave, det gitt på 130 000, i tillegg så får vi et årlig beløp de tre neste årene. Og de sier at hvis samarbeidet fungerer godt, så er det ikke noe grenser på hvor mye gave de kan gi. Og jeg kan si veldig sånn enkelt, det hele totalen av miljøet som, syns, som de syns er attraktivt nå, som bank. Vi er en spennende gruppe, vi alltid fra unge fremadsommer til elitløvere til motionister som syns at løving er moro.